Moment! Kom igjen! Jeg kan ikke ta med deg 108. Jeg tror du veier 160. Den var en del tyngre enn den andre, men den var ikke for mye. Kom igjen! Ja, lett! Kom igjen! Lett! Da klarer du! Kom igjen! Tid på hoppe! 30. Kom igjen! Kom igjen da! Ja! Bra. Ja.